selvforsyning. Hvilken samfunnsbetydning mener ditt parti at norsk landbruk og selvforsyning har, og hva ville dere eventuelt gjøre for å bedre den? Vi ønsker å ta tilbake igjen gammellandbruket. Vi må ta småbrukene i kraft, og det må vi gjøre gjennom innovative krefter. Vi må gjøre det gjennom at du får lokale gründere som driver med solceller, vindmøller, biokraftverk. Og så må vi få inn hydroponiske drivhus. Vi må få lukka fiskefarmer inn, og da kan du bygge det hvor du vil. Du kan ha en fersk fiskefarm på Snåsa om du vil. Det spiller ingen rolle. Spørsmålet er hvordan du bygger. Og det nye nå er jo aquaponics. Da får du de rette mineralene, de rette vitaminene, rett i tomaten ved å dyrke den i hydroponiske drivhus. Det er det småskala landbruket som skal til for å lage den selvforsyningen og dekke opp for den matmangelen som vi kommer til å få. For matmangel får vi uansett. Europa sa nå nei til GMO såkorn, men de sa ja til enda mer import. Og hva sier de rødblå og grønngule? Jo, de sier vi skal produsere mindre mat, og så skal vi importere mat fra Europa. Hvordan mat får vi fra Europa da? Da får vi GMO-mat fra Europa. Det er billig å ha næringsrikt landbruk i hjemlandet og spare pengene på sykehusene fremfor å ta inn GMO-mat fra Europa på billigseddelen, og så må vi betale i sykehusregning etterpå. Demokraterne i Norge ønsker å styrke det norske småskala landbruket, sånn at det kommer seg opp på fotet i et samvirkesystem som samvirket er fullstendig i stand til å ta godt vare på og distribuere rettferdig til hele det norske folk. Og da styrker vi samtidig rikssikkerheten i forhold til vårt eget forsvar, hvis tullingene skulle ta helt av i Midtøsten eller i Asia, sånn som de er velkommen.